Philip, kom. Philip, kom. Her er dere. De er samlet her, litt i briller og inkognito, bare for å fortelle dere at på NPS så er vi blitt kåret til ukens singel! Yes! Den heter Looking My Way. Og i tillegg så kan du lese en artikkel om oss på NPS sine nettsider. Flott intervju. Ok, nå må jeg ta